Mr. Kleiven på kanten, legger inn i midten. Der kommer Myggen, som har blikket. Ser Khalili komme der. Og Khalili med et et fantastisk scoring av ham, Khalili! Det er jo aldeles glimrende. Rett og slett et brassespark av den store, sterke startspissen. Og hvis vi skal være litt snill der, så kan vi vel nesten si at det er vel Erik